fordelene med teknologi tenker jeg at de får et selvstendig liv lenger. De får lov til å være hjemme lenger. De slipper å ha hjemmesykepleien innom dørene mer enn det de må ha. Noen er jo ensomme og ønsker at vi skal komme innom, men de aller fleste de ønsker å få lov til å bevege seg og gjøre de tingene de har lyst til, gå når de vil, stå opp når de vil. Og teknologien kan være med på å hjelpe til med at de får lov til å ha det livet videre. Er det greit at jeg sitter her i sofaen med deg? Ja, du kan sitte her med meg. Du. Ja. Så kan du få lov å forklare meg litt om dette her som jeg nå gjerne vil ha. Ja, jeg forstod det sånn at du hadde fått litt endret situasjon. Ja, litt, kanskje litt ustødig hvis jeg må opp om natta og sånt, at jeg ja, litt svimmel og... Ja, for da har ikke du vært... Nei, jeg har ikke det. Det er nytt. Ja. Men er du mye opp om natta? Jeg er opp et par ganger. Ja. Og da er det jo ikke alltid at det slenger noe gjerne litt, sant? Ja. Men jeg tror kanskje vi har noe som kan hjelpe. Ja. Eller ikke hjelpe mot svimmelhet. Nei, men... Bli trygg. Ja. Vi har en sånn sengesensor. Den fungerer sånn at når du står opp om natta, så begynner den å telle minutter. Og da kan vi programmere den til 20 minutter eller til 45 minutter. Mm. Vi er jo på et kartleggingsbesøk først, og vi snakker litt om de ulike sensorene og de ulike vi har, og vi snakker litt om hva behov brukerne har. Noen er veldig positive og ønsker det. Noen er ikke fullt så positive, men det pårørende som er positive. Og da må de få lov til å ha en samtale rundt det alene, og så kommer de tilbake, og noen sier nei, og noen sier ja. Når de har fått teknologien, så er de aller fleste veldig fornøyde. Men dersom det er noe galt med teknologien, altså med lyn og torden, så har den kanskje stått og ult. Og den lyden, den gjør at noen blir frustrert og tar det utover, og ikke vil ha det lenger. Og, mens andre, de, når vi bare får vekk det som er galt, så går det bra videre. Men de aller fleste er veldig fornøyd. Og de er veldig glad for at vi har kommet lenger enn bare en trykknapp på armen. Vi har alarmer som de ikke trenger gjøre noe for at de skal bli utløst, hvis de skal nå dette om eller noe sånt. Det er en sånn bevegelsesensor. Så hvis ikke jeg beveger meg i rommet på noen timer, så kommer de inn fra den alarmsentralen og kaller meg opp på den og spør om jeg har det bra. Hvis ikke jeg svarer på den, så ringer de meg mobil. Eller til de ringer sønnen min på mobil, og hvis ingen av oss svarer, så ringer de hjemmesykepleien. Jeg tror nok familien vil føle seg litt trygg også når de vet at jeg har teknologi. Så de også blir varslet hvis det er noe. Brukerne har ulike sensorer, og vi får jo beskjed om hva slags sensor som har gått. Sånn at vaktselskapet kan ringe til oss, og så kan de si at dørsensoren har gått hos den og den. Og hvis da dette for eksempel er en dame som har aldersdemens, så rykker vi ut. Altså da vet vi da på en måte når vi rykker ut. Hvis jeg går ut, så må jeg trykke på den. Og da går det ingen alarm mens jeg rykker. Når jeg kommer inn igjen, da trykker jeg igjen, sånn. Og den går både på denne og på røykvarsleren som jeg har ut på der. Du føler deg ikke overvåket, men samtidig så føler du trygghet for at det noen som, hvis det skjer noe, så er det noen som følger med deg. Altså, jeg vil jo gjerne ha menneskelig kontakt også, og ikke bare teknologi. At du liksom så noen, og ikke bare følte at du ble følt med på en måte. Mannen min, han er jo død nå, da, men siste året han levde, så var han dårlig og veldig ustødig og sånn, så han kunne ikke reise seg opp og gå alene. Og da fikk vi denne i stolen til han. Så hvis han reiste seg i stolen, og han var alene, for eksempel, så kunne han dette. Og når han var, jeg vet ikke hvor lenge det kunne være, et halvt minutt eller et minutt eller noe sånt, så gikk alarmen. Det gjorde jo til at jeg
kunne ha han hjemme, at han kunne få bo hjemme mye lenger. Eller hvis jeg ikke hadde hatt noe sånn tekniske hjelpemidler eller sånn. Så ja, følte jeg da at det var noen i bakgrunnen for å si det sånn. Jeg fikk veldig god hjelp. Ja, det gjorde jeg. Vi hadde jo hjemmesykepleien, vi har jo 4 ganger for deg. Og trengte med det om natten, så sendte vi en vei. Av og til så var det jo langt vekk, men stort sett så var vi heldige at de var i området. For de har jo et veldig stort område, så de kjører på det. Men de kom ganske fort da. Ulempo kan jo være at da i perioder, eller noen ganger går det uønsket alarmer. Og det er ikke alltid like enkelt å finne ut hvorfor. Så vi har en egen tekniker og montør som er med oss, og da er det feilsøking og litt sånne ting. Vi hadde en storm som heter Nina, og da røk jo veldig mange sentraler i forhold til lyn og torden, for de er veldig følsomme for det. Så da var det jo en del utskiftning på det. Jeg stoler egentlig på teknologien jeg gjør det. For det viser seg jo da at ja, for eksempel jeg har et strømbrudd og sånt, så blir det oppfanget. Jeg vil jo helst bo hjemme så lenge som mulig. Og prøve å klare meg selv da.